Tre problemer med kildekritikk. Dette en forelesning for PPU av meg, Andrew Thomas, ved Høgskolen i Østfold, for både samfunnsfag og KRLE og religion og etikk, versjoner av fagdidaktikk som jeg vil gjerne at dere skal se på før vi møtes fredag den 30. april i 2021. Og jeg prøver, og det skal jeg gjøre i dag, er å prøve å oppsummere den andre del av en artikkel som jeg skrev i fjor, som heter Sources and Citizens, som jeg skal referere til på slutten, så vi kan bruke det som et utgangspunkt for samtalen vår og for litt bearbeiding av tema kildekritikk og overført eksamenspraksis for dere som går inn i skoler som har for eksempel fullstendig nettilgang til deres eksamer. Så vi skal snakke, men det blir først den andre delen av artikkelen som handler om tre problemer med kildekritikk i dag, og da er det underforstått den første delen, der jeg argumenterer for at primære kilder, sekundære kilder, begge to er nyttige, men de må behandles veldig annerledes. Og primære kilder har blitt på en måte stemoderlig behandlet i kildekritikkdiskusjoner. Ganske enkel idé, ikke sant? Så nå går jeg over til de store problemene. Så gitt at kildekritikk handler om å finne kilder til informasjon, det vil si sekundære kilder, der vi ikke er interessert i avsenderen, men vi er interessert i det de omtaler, hvilke problemer kan det by på? Ok, den første er pedagogikken, og i gamle dager så hadde vi, så da dette skjedde at man skulle overføre filer fra et sted til et annet, så vi at disse filene liksom fløy over skjermen og dumpa i et annet sted. Og det på en måte gjenspeiler et syn på pedagogikk som Paulo Freire i boka si De undertryktes pedagogikk omtales som på en måte bankmetoden. Det vil si at en person gitt den underforstått den mektige læreren, den kunnskapsfulle læreren, har enormt mye informasjon om et forhold der ute, og elevene skal ta innover seg direkte fra den mektige læreren all den informasjon som de har. Det vil si at pedagogikk og læring handler ikke om å utforske verden og forstå verden, men å overføre kunnskap om en ting fra ett menneske til et annet menneske. Og det er enormt problematisk, fordi og en hel rekke grunner. Jeg håper dere som er som går mot slutten av deres periode som på PPU vet hvor problematisk det er. Særlig i fagfornyelsen så er det et poeng at elevene skal ha kunnskap og ferdigheter som de skal bruke i kjente og ukjente situasjoner. Det vil si at det hjelper ikke bare å bruke lærerens kunnskap og ferdigheter på det som læreren også bruker det på. Elevene skal kunne takle ukjente problemstillinger. Og hvis de bare vet det som læreren vet, så bare vet de om situasjoner som læreren har vært i, men ikke de situasjoner som de selv står overfor. Så det er et av mange problemer. Poenget er at hele greia her en misforståelse av hva vi driver med i skole. Vi er ikke her for at elevene skal vite hva vi vet om verden, eller om våre erfaringer. Vi er her for at elevene skal utforske verden selv. For at elevene skal kunne ta innover seg sin egen og justere sine egne oppfatninger av verden og justere sine egne tolkningsmatriser som de allerede har over verden i stedet for å bare pugge de som vi har. Så det er en pedagogisk problem med at vi konsentrerer for mye på informasjon som kilde i stedet for å fokusere på tekster og fenomener som vi ser på nettet, og da som vi da må forstå. Vi skal ikke huske det vi finner av kilder, vi skal forstå dem. Og kildekritikk handler om kilder som vi skal huske, og da er det avgjørende å finne ut om de taler sant eller ikke. Men hvis vi er interessert i at elevene skal forstå verden, så spiller det ingen rolle om de taler sant eller ikke, fordi poenget er at vi skal tolke dem. Det er derfor vi skal høre på Donald Trumps Twitter-feed, ikke for å forstå de tingene som han forteller oss om, men for å forstå historie, for å forstå amerikansk politikk.
Så det første problemet er pedagogikken. Det andre problemet er spørsmålsskift. Og det vil si at du går for å lete etter noen kilder fordi du har blitt gitt et spørsmål av en lærer. Og da, når du, særlig hvis det er et sammensatt problemstilling i samfunnsfag for eksempel, eller i religion, så hvis du bare googler det spørsmålet, så kommer du til å få kronikker, ikke sant? Altså, bør vi gå inn i det grønne skiftet? Bør subsidier bli gitt til grønn industri? Og da får du kronikker og meninger, ikke sant? Men du kan absolutt gå til nettet og finne indisier. Er det en god idé? Forutser hva slags effekt det har hatt i andre situasjoner. Så det er en misforståelse av hvordan man skal takle sammensatte spørsmål hvis man bare googler det. Men det er underordnet, egentlig. Det er også noen spørsmål som man egentlig bør bare return to sender, ikke sant? Man bør ikke akseptere alle spørsmål. Og hvis alle elever lærer seg kildekritikk istedenfor å stille spørsmål til spørsmålet, så blir de dårlige borgere. For eksempel det gode spørsmålet. Det er derfor jeg har et bilde av meg sjøl her. Det store spørsmålet som antakelig googles ganske ofte hver dag, for eksempel, er alle innvandrere kriminelle? Eller er flere innvandrere kriminelle enn andre? Eller hvor mye koster det å ta imot en innvandrer til landet? Og det fins absolutt svar til det, og vi kan absolutt måle disse tingene. Men vi bør antagelig sende det spørsmålet tilbake, fordi den bunner i et inntrykk av at jeg har kontroll over et samfunn. Jeg får lov til å velge hvem jeg deler denne verden med, disse godene med, min gate med. Og det er et patologisk spørsmål, akkurat sånn som Slavoj Žižek, den slovenske filosofen, pleier å si, at hvis jeg er et menneske som ansetter en privatdetektiv for å undersøke om hans kone er utrofast eller ikke. Så har den mannen et problem? Om han har rett eller ikke, så har en et paranoiaspørsmål. Og den typen person som gjør den typen ting, er paranoid. Og som sagt, uansett om svaret på dette spørsmålet. Vi kan gå litt mer, og han også gir et eksempel av en type paranoia mot jøder i mellomkrigstida. Og det fins absolutt Det fantes spørsmål som nazistene stilte om jøder, og det fantes saklige svar til de spørsmålene. Men problemet som alle visste, var at dette var et spørsmål som avslørte et politisk resonnement som vi ikke nødvendigvis kjenner oss igjen i. Så elever skal være i stand til å skifte spørsmål. Det tredje spørsmålet er at en god del kildekritikk går på la oss finne en god autoritet. Vi kan identifisere et menneske som vi tror på, og det er mer sannsynlig at de har rett enn at et annet menneske har rett. Og det underbygger hele historiefortellingen om at på et eller annet tidspunkt så lærte vi tross alt nye ideer, og de nye ideene nødvendigvis kom fra en vitenskapelig minoritet. Galileo Galilei her var absolutt i en minoritet da han kom med sine ideer om forholdet mellom jorda og sola og resten av universet. Og hvis vi skal bare si at vi skal bare finne troverdige som flere anerkjenner kilder, så bygger vi opp en bål under Galileo på nytt. Så det er et historisk problem om autoritet hvis vi driver med kildekritikk som samler opp troverdige kilder mot de ikke-troverdige. Særlig hvis vi måler det etter mengde. Hive mind er en god teori, men den er ikke 100% sikker. Den fungerer på visse måter, og vi trenger å være sensitiv til grammatikken i hive mind, og grammatikken i troverdige kilder, og grammatikken i en sånn profetisk stemme som ute alene prøver å si sannhetene som har alle imot deg. Ingen av disse grammatikkene er egentlig å stole på 100%. Så det er tre problemer. Den ene er at trygg informasjon innebærer det problemet at vi tror elever trenger informasjon heller enn læring.
Spørsmålsskift. Vi bør ikke nødvendigvis bare undersøke alle spørsmål som vi finner, og autoritetsproblemer. Noen ganger så har minoriteter det, og vi kan også kalle det for demokratiproblemet. Det er ikke alltid slik at majoriteten alltid har feil, har rett, og vi bør ikke bare stole på alle professorer, meg inkludert, selvfølgelig. Og dette har enorme konsekvenser for klasserommet, og vi skal diskutere dem når vi møtes på fredag. Men jeg syns særlig pedagogikk, det første problemet som jeg nevnte i forbindelse med Paulo Freire, er noe av det viktigste. Vi ser for oss, vi ser nå at Skåra Hammer, som er i denne artikkelen som jeg henviste til her, har vist at omtrent 75% av elevene som de undersøkte, brukte en eller annen form for plagiat i sin, på VG3 i en norsk eksamen. Hva er det det forteller oss? Jo, det forteller oss at elevene vil mye heller ta sin kunnskap fra et annet sted. De tror ikke på sin egen utdanning, og det er alvorlig.